lyste tid. En tradisjon som ble skapt på 1700-tallet. Studentene fikk et horn festet i pannen og ble gjort narr av sine medlever. I dag er denne tiden forbundet med fest, fyll og fatteri. Brødrene Odal skal ut på ekspedisjon. Og baki sitter botta med en gammel saksofon. Den er brukt mange år, men er pisset og polert. Damene kaster trusene, og alle blir sjarmert. OL vil bli glemt når gutta ruller inn i Lillehammers gata mens de spiller låten sin. Frantagliano, fuck off og dra hjem. Lillehammers mafiosos er fra Odaland. Russetiden. Tid hvor man legger fra seg sitt kompass og lar skjebnen lede en inn i det ukjente farvann, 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 farvann. Brødrene Odal er på vei, på vei, på vei. Brødrene Odal er på vei.